Tromsø nå i år. Hyggelig at du tar deg tid til å se på denne videobloggen. De fleste av oss er ganske mest fornøyd med de nye hurtigbåtene vi har fått. Ikke kommer de seg til kai, og ikke går de riktig fort nok, og vi er vel alle litt bekymret for hvordan det skal bli til vinteren. Jeg tror at en av grunnene til at det er blitt sånn som det er blitt, er at dette her er satt ut på anbud. For du har ingen ansvar for helheten. Det er noen som har ansvaret for å bestille båter, noen har ansvaret for kaien, noen har ansvaret for ruten, men ingen har ansvaret for helheten. Derfor har jeg og SV foreslått at når og hvis kontrakten med Boreal blir hevet, så må fylket drive hurtigbåtene selv. Vi trenger ikke å sette dette ut på anbud. Vi kan gjøre det selv. Da er det noen som har ansvaret fra A til B til C til E, sånn at vi vet at ting henger sammen. Og så er det velgerne i Troms, gjennom politikerne, som bestemmer, og ikke kapitalen. Det samme burde og kunne vi ha gjort i Tromsø, der vi får et nytt busselskap som vann et anbud nå første, eller ifra på nyåret. Det selskapet, rapporten fra Sverige, sier at bussjåførene blir presset til det ytterste. Ingen matpauser, ingenting. I Norrtelje så var det 70 av bussjåførene som sa opp i protest. Vi vil vel ikke ha det sånn? Kunne ikke vi ha sørget for at pengene våre som vi bruker på buss havner her til å bygge opp nordnorsk kompetanse til å ta vare på arbeidstakere? I stedet for at pengene skal havne i Texas og i Boston, der de setter de store hedgefundene som ei Nobina. Hvis du, som jeg, er skeptisk til at alt skal settes ut på anbud, og til at ansvaret skal pulveriseres, ja, du anbefaler deg å stemme SV ved kommunevalget og ved fylkestingsvalget i år, så får du deg en alliert i kampen mot anbudshysteriet.